Det er litt skummelt da, at man deler så mye. Vi blir med Thomas på et eksperiment. I en park i Oslo har Thomas og hans medarbeidere slått opp et telt hvor det sitter en spåkone. Det hele blir filmet. Men det kundene ikke vet er at Thomas sitter i en bobil ikke langt unna med en gruppe dataeksperter. Fra bobilen har Thomas telekommunikasjon med spåkona. Synøve. Jeg får opp Synøve. Det kan stemme. Ja. Sånn ganske nærme nu. Ja, så bra. Hun misset fly en gang på vei til Costa Rica. Jeg ser at du tullet med et fly en gang. Tror jeg. Kom for sent. Mm-hmm. Ikke hvorfor. Nei, det var faktisk... Men har du mistet et fly? Ja, jeg mistet denne sommeren to fly, faktisk. Det var veldig lite å finne om deg på internett. Er du veldig bevisst på hva du deler og ikke deler? Jeg tenker at det er greit å være litt... lukke litt igjen, da. For det er så mye der ute, og trenger alle å vite alt, og hvem er inne og ser på ting, da. Og hva må man dele alt mulig? Det er ikke minst hva bruker de det til. Ja, litt sånn skummelt. Så det er noe jeg føler er litt fornuftig å gjøre, og det, ja. Jeg ser jo nå at jeg kanskje ikke det er så dumt. Det gjør bare bra. Ja. Det er forskjell på hva folk deler og ikke deler på nettet. Uansett så legger du igjen digitale spor. Det må du være bevisst på.